Hei sann, og velkommen til Opp med dampen. Jan Arild heter jeg, og i dag skal vi ta en liten juice-review. Jeg har fått tilsendt 3 nye juicer fra Elic.net. Denne gangen fra Halcyon, og der har jeg fått tilsendt 3 stykker. Det Northern Lights, som en grape mentolaktig juice. Så det Venus in Vapes, som en litt spennende custard, lakris, anis, epleaktig med litt vanilje. Og til slutt så har vi da Yellow Biafra, som en rå banansmak. Vi skal komme tilbake litt til det her. Det Elic.net som har levert. Kan se linken liggende på siden, om du ønsker å sjekke det ut. Men da tror jeg vi går rett på, og så begynner vi med Venus in Vapes. Halcyon sin juice, i alle fall de 3 jeg har fått, 60% PG og 40% VG, som blandingsforholdet. Skal vi se hva produsenten selv sier om Venus in Vapes. En kraftig og distinkt anis lakrissmak blandet med molasse, sukkermasse og eplepuré. Rik gul custard og vanilje. En spennende og behagelig damp egentlig, med, skal vi se, ikke noe som på en måte kraftig å fremheve seg her. Du kjenner lakris anis smaken. Men den blir ganske myk i forhold til custard-siden, som på en måte med å jevne ut litt. Utpust så kommer, føler jeg, litt av den her rene eplesmaken. Veldig god juice, spør du meg. Jeg ble positivt overrasket over den her. Virkelig. Behagelig lakrissmak, og jeg ikke spesielt glad i lakris selv, egentlig. Men her den bare med på å fylle ut, og jeg på en måte ikke sånn kjempefremtredende. Skikkelig god. Det var altså Venus in Vapes. Den neste, Yellow Biafra, som en skikkelig banansak. Vi skal se hva produsenten selv sier om den her. En søt cocktail av moden banan, gylden sirup og rista mandler. Blandet med litt vanilje og en pink candy. Perfekt til morgenkaffen, sier de. Da får vi se nå. Skal få litt mer vatt. Jeg dampet den forrige på 35. Skal vi se. Her det mye banan. Og ordentlig
moden, litt bløt banan. For meg så kjennes det ut som litt sånn karamellaktig i tillegg. Gjør det. Det er kanskje det de beskriver som gylden sirup. Ikke så mye nøtter jeg kjenner i den her, faktisk. Tydelig og fremtredende er banan, uten tvil. Her er det banan som dominerer, uten tvil. Har en kompis som sier at det her minner om Banos, det her bananpålegget til brødskiva. Det kan nok stemme. Søt, men ikke... Også banansøt, vil jeg si. Og litt karamell eller honning, da. Er du glad i banan, så anbefaler jeg virkelig å teste den. Da får du hele munnen full. Ettersmaken som sitter nå er banan for det meste. Burde være en damp som tilfredsstiller lysten etter søtsaker, og det her ganske mektig. Yellow Biafra, altså. Den siste vi skal teste i dag, det er Northern Lights. Og da kan vi jo begynne å tenke da, Northern Light, det får meg til å tenke på nordlys, kjølig, kaldt, friskt. Skal vi si da hva produsenten sier om denne dampen, så sier produsenten sier en smooth lakrissmak, blandet med grapefruktpunch, med en frisk, subtil tone av mint og mentol. Nå lukter jeg på tanken, så lukter det mye mentol. Skal vi se da. Virker som det er mye smak, men det bare lukter det godt utenpå. Kjenner undertonen av lakris bak der. På innpust så er det da mye av denne grape-citrusfrukten. Og mentolen og kjøligheten kommer på utpust. Jeg føler meg skikkelig kald i munnen nå etterpå, det er helt merkelig. Du har citrusfrukten og langt i bakgrunnen lakrisen på innpust. Og på utpust så kommer mentol, mint og kjøligheten. Og den er smakssterk. Veldig. En veldig oppfriskende damp, det vil jeg påstå. Så om du er glad i mentol, mint, grapefrukt, så er det her noe å teste ut. Kjølig på utpust, veldig kjølig. For deg til å liksom tenke deg midt på januarnatta, og der du står og kikker opp på himmelen og venter på nordlyset.
en damp som frisker opp når du I hvert fall er lei all annen jus, så vil den her få tilbake smakssansene dine veldig, det er jeg sikker på. Ja, det var de 3 jusene fra Elik, Halcyon Haze, Yellow Biafra, Northern Lights og Venus in Vapes. Så da er det ikke mye mer å si fra meg. Takk for meg igjen. Så kommer det mer presentasjoner om ikke så alt for lenge. Vi ses igjen. Hei da!